Marius Neset er et av de virkelig store navnene på den internasjonale jazzscenen. Og den første helgen i mars så kommer han hit til Kode for å gjøre sin greie. Han skal gjøre to konserter, en på Trollhaugen og en på Sidelyssøl. På Trollhaugen så tar han med seg sin faste trommis Anton Eger. Det kan fort bli eksplosivt og sjangeroverskridende. På Sidelyssøl så spiller Marius solo med sin egen musikk. Og han vil antageligvis også ta for seg noe av selveste Harald Sæverud. Så det blir to konserter som absolutt er verdt å få med seg, og jeg håper vi ses der.